Takk, takk. Det var noe voldsomt, Christian, men kjære gode venner, takk for invitasjonen. Jeg setter veldig stor pris på å kunne få lov til å hilse landsmøtet her i Postkom. Og nå ser jeg også fram til spennende landsmøtedager sammen med dere. Jeg spent på de debatter som dere nå skal ha. Dere et forbund med stolte og gode tradisjoner. Derfor så det en ære for meg å få lov til å være her i dag. Dere løsningsorienterte, og dere har vist for all verden at dere har klare ambisjoner og politiske målsetninger. Som et kroneksempel vil jeg vise til deres kamp mot EUs postdirektiv, som da ble krona med seier gjennom at regjeringens veto mot dette direktivet. Det viktig at vi av og til setter foten ned og sier ifra at nok nok. Dere var krystallklare i deres budskap i denne saken. Og noe som også viser at det faktisk nytter å kjempe, selv om motkreftene kan være mange og harde til tider. Dere har nå valgt samarbeid, solidaritet og samfunnsansvar som landsmøtet sitt slagord. Dette slagordet synes jeg på mange måter også gjenspeiler Postkom som forbund. Fordi det gjennom samarbeid, solidaritet og samfunnsansvar det mulig å oppnå våre mål på vegne av våre medlemmer. Vi kan være stolt av vår historie, at fagbevegelsens bidrag til organisering av arbeidslivet det har vært helt avgjørende for at den norske modellen har vært en stor suksess. Gjennom et organisert arbeidsliv har altså vi som bevegelse bidratt til gode velferdsordninger og et bedre liv for våre medlemmer. Vi må nå huske på at dette tilkjempet rettigheter som på ingen måte vi har noen garanti for i fremtiden. Men vi skal stå på barrikadene for å beholde det også i fremtiden. Vi så smertelig klar over at det finnes nok av de som vil gå til frontalangrep på dette dersom de får muligheten. Odd Christian var inne på det. Neste stortingsvalg vil bli viktig for oss. Det jo ikke alltid vi enige med denne regjeringen heller, men jeg kan love dere, alternativer vil bli så mye, mye verre for oss. Nå jeg også glad for å kunne hilse landsmøtet som en del av forbundsalliansen. Jeg vil takke dere for det gode samarbeidet vi har hatt nå med utredningsarbeidet. Vi har hatt mange felles samlinger, og det et godt regionalt samarbeid. Vi har nå gjennom dette samarbeidet også lært hverandre bedre å kjenne som forbund. Prosessen har jo nå avdekket at vi faktisk har mye til felles. Nå regner jeg med at det nok medlemmer hos dere som det hos oss som lurer på hva det vi har felles da? Hva det en renholder har felles med en postansatt? Hva det en gruvearbeider har til felles med en bussjåfør? Hvis vi skulle stifte Arbeidsmannsforbundet i dag, så ville det nok vært mange som hadde stilt det samme spørsmålet. Hva har en vekter til felles med en anleggsarbeider? Men våre medlemmer innenfor anlegg, gruver, renholdere, vekter og mange, mange flere, de har levd godt med hverandre i 117 år. Alle våre medlemmer tar dette som en selvfølge. Det ingen som stiller spørsmålstegn ved det. For alle medlemmene opptatt av de samme sakene, som for eksempel at noen jobber for dem for å få gode lønns- og arbeidsvilkår. At noen jobber for dem for å skape gode velferdsordninger. At vi sørger for å ha et godt utbygd distriktsapparat som kan drive god medlemsservice. At vi klarer å få til gode forsikringsordninger, og så videre. Og så det jo sånn da, i tillegg så vil hver ene gruppe og bransje ha sine særegne behov som de opptatt av. I vårt forbund har vi klart å få det til også.
Og derfor så det en helt naturlig ting at vi i Arbeidsmannsforbundet vant til å håndtere ulike typer bransjer. Nå det sånn at Arbeidsmannsforbundet har tatt til orde for et forbundsløst LO i mange, mange år. Arbeidslivet, bedriftene stadig i endring. Det oppkjøp, fusjoner, fisjoner, privatisering over en lav sko. Dette berører våre tariffavtaler, og våre medlemmer har erfart dette. Det skaper utfordringer for oss i LO. LO må kunne møte disse utfordringene. Morgendagens utfordringer krever morgendagens svar, pleier vi å si. Men vi erkjenner, vi har ikke så langt noe flertall for et forbundsløst LO. Derfor så har vårt landsmøte sagt, finn nå andre forbund som i dag kan slå oss sammen hvis vi ikke klarer å få til et forbundsløst LO. Og det har vi gjort. Vi var glad når vi fikk henvendelser fra Transport og Postkom om vi skulle forsøke å se om vi klarer å få det til. Og etter hvert, som Kristian sier, så kom også industri og energi også på banen. Bakgrunnen for dette jo, vi ser det en trend i bevegelsen. Flere og flere forbund nå gjør det samme. Fellesforbundet i sin tid ble jo dannet nettopp fordi flere forbund gikk sammen. I den senere tid så har vi sett at grafisk og hotell og restaurant også har gått inn i fellesforbundet, og dermed blitt det største forbundet i privatsektor. Fagforbundet slo seg sammen med helse og sosial og har blitt et veldig stort forbund og det største i offentlig sektor. Industri og energi kom til fordi kjemisk, NOPEF og treindustri gikk sammen. Og sånn ser vi forbund etter forbund tenker i samme retning. Det jo sånn at man har større politisk styrke og større politisk makt om man representerer 130 000 medlemmer eller om man representerer 30 000. Og ikke minst vil vi kunne få et mye større lokalapparat til å drive mer medlemsservice nær der medlemmene Når nå dette utredningsarbeidet snart avsluttet, så blir det altså opp til våre medlemmer og tillitsvalgte i de fire forbundets medlemmer til å trekke sine konklusjoner. Jeg har stor tro på at vi skal lykkes i det arbeidet. At våre medlemmer vil forstå viktigheten av at vi står sammen og at vi blir sterkere i et større forbund. Så med disse ordene så vil jeg ønske dere masse lykke til med landsmøtet, og jeg ser frem til